Altså, når man beveger seg ned i det som er bondeetasjen, nullte etasje her i Card Casino, så finner man ordentlig perler av et bord. Det er allerede ymtet frem på at hvis dette her hadde vært TV-bordet, så hadde poker blitt forbudt i Norge. Jeg vet ikke helt hvor dette stemmer, men jeg tar på meg table-kapteinen umiddelbart. Petter, katastrofe, Bjørklund Kristiansen, god dag. Helle. Hvordan går det? Pokeren går ikke så veldig bra, men her er det jo helt fantastisk. Og det burde vært TV-bord. For her er det ekstremt hyggelig. Men jeg sitter og ser på stacken din, du har jo nesten startstack. Ja da. Så det er ikke krise i det hele tatt. Men det er hyggeligere på bordet enn hvordan det har gått med pokeren. Det er det. Men det er veldig hyggelig. Nå har jeg fått påspannert massasje her også. Det var veldig hyggelig. Du føler at livet er vondt når du er på tur. Du spiller poker, du koser deg, du har massasje ved siden av. Du har sannsynligvis det morsomste bordet som er mulig å oppdrive i hele lokalet. Det er helt korrekt. Ting er veldig fint nå, altså. Det er det. Da gleder jeg meg til å få deg på TV-bordet etter hvert. Helt konge. Vi kan jo ta en tur litt videre her også. Bare ta en titt på bordet. Og jeg må bare spørre kanskje en annen person her, er det lett å fokusere når det er såpass god stemning her? Ja, det går helt fint. Jeg er ikke noe god, så det går helt fint. Det ymtes frem på at mannen må få en øl, men jeg kan si såpass med at de gutta som er her, det er mulig at de fremstår useriøse. Jeg har spilt mot flere av dem før, jeg vet at det her er langt tøffere motstand enn kanskje ser ut som.